De siste par månedene har vært travle. Ikke dårlig på noen som helst måte, men travle. Gjennom høsten har det vært mye jobb og forpliktelser. Selv om det er spennende og varierende, kan det bli for mye innimellom. Det er gøy å ha mye å gjøre, men batteriet kan gå tomt hvis jeg ikke har noe å balansere det med. Og det som gir meg god energi, er mine små eventyr ute i naturen. I løpet av høsten hadde jeg flere planer for turer jeg ønsket å gjennomføre, men de forble akkurat det, planer. Så når tingene nå endelig har roet seg litt, visste jeg at det var på tide å sette meg i bilen, finne et sted hvor det var nok snø, og dra ut i naturen med kameraet mitt for å lade opp. Hei sann. Endelig er vinteren her. Det har kanskje du ventet på også. Nå har jeg endelig fått komme meg opp på fjellet. Denne gangen er jeg i Skarvheimen. Dette området er ganske nytt for meg. Jeg har ikke vært innover her før. Jeg skal gå innom mot området mot Kongshelleren. Jeg forsøkte meg her i romjula for ganske akkurat en uke siden. Men da var det nesten ikke snø her, så jeg måtte bare snu. Det har blitt kaldere i været, det er minus 10 grader. Men heldigvis så har jeg noen motbakker som jeg kan varme meg på før jeg kommer ordentlig inn på fjellet. Så nå er det bare å få på seg skia og komme seg innover.
klokka blitt 4:30. Jeg har gått i 3 kilometer oppover innover her, så det har ikke blitt sånn kjempelang tur akkurat. Men jeg kjente det lenge siden frokost i dag tidlig, så jeg burde egentlig få med meg noe mat. Og så det ikke, ja, den turen her mest for å komme i gjenge for vinterutstyr og sånt noe, så skal jeg finne et lite party her innpå som jeg kan prøve å sette opp teltet. Det tok 1,5 time opp hit, så det var noen høydemeter. Nå det sånn flott, nydelig kveldslys. Så jeg heldig. Det blåser ikke i dag, så jeg kan gå i fleecejakka. Men det -12, så frisk nok, men deilig. Og helt stille. Nei, skal vi se hva jeg har i pulken da. Da får vi sette i gang. Da har jeg fått satt opp teltet, og klokka har blitt straks 5:30, og da kjenner jeg på magen at det på tide å koke seg litt vann og få seg litt middag. Nå det tomt. Da får vi smelte litt vann. Smelte vann. Varme vann og smelte snø, tenker jeg. Nå sitter jeg og venter på at vannet skal varme seg. Og du har kanskje lagt merke til at det et litt annet telt på denne turen. Jeg var jo på tur med Fjellmann 77 i påsken i fjor, og da ble jeg skikkelig imponert over det teltet her, altså. Det et sånn Barents. Og både plassmessig og løsninger, så det første turen min med det teltet her. Jeg kjøpte det i fjor sommer, cirka. Jeg kom over ett på Finn
til en fornuftig pris. Så der føler jeg at jeg gjorde et knallkjøp. Så jeg har godt egentlig ventet på å få testet det og tatt den turen her nå, liksom jomfruturen med teltet. Det er jo romslig, og på vinterstid så er det behagelig å ha litt godt med plass. Det var så jeg kom meg fint på tur med det Hellsport Fjellheimen, men ja. Det eneste som kanskje er ulempen med et større telt er at det tar litt lengre tid å varme opp. Jeg vet ikke. Jeg har fått lagt meg godt til rette i soveposen mens jeg spiser, eller skal spise middag. Så det ser bra ut det. Så har jeg lagd meg litt kakao. Tenkte det var litt kjappere og enklere enn kaffe akkurat nå. Det er faktisk så greit at det går an å kaste lue også. Men jeg merker det er sesongens første skitur. Jeg vet ikke hva det var. Jeg har kjent på det. Jeg var en sånn ukes tid litt småsyk før jul. Det var mest sannsynligvis covid, tenker jeg. Men det var ikke noe sånn ordentlig utenfor, men jeg kjenner at pusten henger etter. Altså det de bakkene og kapasiteten er ikke lungekapasiteten er ikke der den skal være, altså. Så det var også en av de grunnene at det ikke gikk så langt i dag. Ble veldig slitsomt fort. Ikke beina, men gikk tom for pust, liksom. Klokka ganske straks 10. Jeg har ikke fryst i natt. Det har vært deilig og varmt i soveposen. Så nå sitter jeg og koker meg kaffe. De som har sett meg på tur før, de vet jo at jeg liker frokostblanding med banan. Jeg tenkte ikke på hvor kaldt det ble, så det er en halv banan, så den får bli med hjem igjen og tine. Vanligvis på vinterstid så husker jeg å ta med sånn tørka banan oppi frokostblandinga i stedet, men
Det var tydeligvis lenge siden jeg har vært på vintertur, for det tenkte jeg ikke på. Det var nede i en 20 minus i natt, så det var friskt. Hvis du har sett mine filmer, så har du kanskje garantert sett Hiking Hansen sine filmer også. Han fikk jo et sånn lite termometer i bursdagsgave, mener jeg det var. Og det termometeret her er jo veldig kjekt, så da tenkte jeg et sånt et må jeg også ha. Og da det dukket opp i posten, og kona så hva jeg hadde kjøpt, så ble hun skikkelig sur da. For da hadde jo hun hadde jo da tenkt at hun skulle kjøpe det til meg i bursdagsgave også. Så da ødela jeg den bursdagsgaven da. Men den har vært med meg på et par turer nå, og den er veldig fin altså. Da var det godt med litt varm frokost. Det blir litt lunka. Men kaffe, det er aldri feil. Pulken pakka, så nå gjenstår bare turen tilbake igjen til bilen. Jeg har rekke blitt kald på tærne, så det skal bli godt å bevege seg litt. Det begynte å blåse bitte litt mer, så men retningen er i hvert fall medvind, så det er fint. Men det er deilig på fjellet altså. Det er godt å endelig ha kommet seg ut på tur. Men jeg må hjem igjen nå.
Da var det ikke mye batteri igjen i kamera, så da passer det seg fint at bilen er pakka. Jeg er klar til å komme meg hjemover. Det har vært en flott tur. Jeg håper også du synes det. Jeg har fått, selv om det ikke ble den lengste turen innover fjellet, så ble det i hvert fall litt testing av nytt utstyr, og ikke minst jeg fikk komme meg opp på fjellet, som jeg har nå gått og ventet på alt for lenge. Og da sier jeg tusen takk for nå. Synes det jeg fortjener det, så ta og trykk gjerne tommel opp og abonner også. Jeg setter virkelig pris på det. For da går du ikke glipp av mine neste eventyr. Så sier jeg takk for nå, og vi ses.